Velkommen til modul 3, lover og regler i byggebransjen. I denne delen av kurset skal vi se på en rekke lover og regler i forhold til byggebransjen. Vi skal se på hvordan en lov er bygget opp, og da hadde jeg tenkt at vi bruker arbeidsmiljøloven som et forbilde. Videre så er det slik at dere har en plikt til å sette dere inn i lov- og regelverket. Dette gjelder alle mennesker i Norge, og det står eksplisitt flere steder i lov- og regelverket at det er ikke bare en opplysningsplikt fra myndighetene, men det er også en oppsøkende plikt til å sette seg inn i de lover og regler som gjelder til enhver tid. Før vi går inn i lovverket, så skal vi se litt på hvordan vårt lovverk er bygget opp. Grunnloven, den er den øverste loven som styrer egentlig alt av andre lover. Så kommer de vanlige lovene. Så kommer forskriftene til loven. Regelverket som tydeliggjør forskriftene og konkretiserer hva som skal gjøres i forhold til forskriftene. Så kommer normer og standarder. For eksempel norsk standard, som dere bruker en del i byggebransjen. Og våtromsnormen kan være et eksempel. Så er det lokale regler, og det er som regel kommunene som har fastsatt en rekke lokale regler som gjelder akkurat for deres område. Så har vi noe som jeg kaller for uskrevne normer. Det vil si det er de normene som gjelder egentlig mellom mennesker som man blitt enige om. Man skal ikke ljuge, man skal være snill og grei, og så videre. Så er det skikk og bruk. Skikk og bruk handler om at i et visst område så oppfører man seg slik, og jobber man på den og den måten. Og til slutt så er det den mellommenneskelige forståelsen. Det er å forsøke å forstå den som du snakker med eller jobber for. Det er en viktig bit av det å være håndverker. Det vi skal gjennom, det er arbeidsmiljøloven. Vi skal se på nettsider, altså lovdata og arbeidstilsynet. Vi skal se på HMS-forskriftene, plan- og bygningsloven, teknisk forskrift. Så skal vi se litt på organisasjoner i arbeidslivet. LO, NHO, Fellesforbundet og EBA og BNL. Og til slutt så skal vi se på etikk og svart arbeid. Slutt introduksjonsfilm, over til arbeidsmiljøloven.